Da skal vi se på et eksempel på integrasjon, og vi skal se på det her hustadmarmor-eksempelet, som vi så på i en tidligere video, nemlig motivasjon 2, areal under graf-videoen. Der så vi på at vi hadde en kostnad som var H gange I av T, og det C her da, av T er kostnaden per time og har slurry på lager i tanken, så er da K av T som er integrale over den karen der, altså den her er C, det er den C-en der, og når vi integrerer over kostnaden per tid, så får vi altså den totale kostnaden ved å ha slurry på lager i T, store T antall timer. Og da ser dere hva vi gjør her, vi integrerer fra 0 til T, det betyr at vi summerer kostnaden fra vi starter til store T antall timer, og da integrerer vi C av T, det er T. Legg merke til et par ting. Siden H-en her er en konstant, så det betyr at den H-en her, den står jo egentlig her nå, står egentlig her, men vi kan flytte den utenfor, så det er det som har skjedd her nå. Fordi at den H-en her nå, når den er en konstant, så kan den gå utenfor integralet, det var en av de regnereglene som vi hadde på en tidligere video. Og la oss bare ta litt dimensjonsanalyse her nå, for å se på hvorfor den K av T-en der, er altså kostnader til T-timer. Så hvis vi da ser på dimensjonen til den her, så er det K av T, det er det samme som kostnaden til, samme som dimensjonen til C ganger DT, eller om du vil, C av T ganger T, for DT er da bare en tidsenhet. Og da vet vi at den karen der, C av T, det er altså kostnad per time. Så det er altså nok per time. Og så ganger vi det med T her nå. Og T-en her, det er da antall timer. Og det vi står igjen med da, når vi har T antall timer, det er bare nok. Så det her blir da nok. Altså, K-en har som dimensjon kroner, norske kroner. Så det betyr at K av T er da lik en kostnad, totalkostnaden ved å ha slurry på lager etter T timer. Altså, det å se på en sånn dimensjonsanalyse som vi her har gjort, det kan faktisk være med på å bidra til at vi forstår tolkninga av de uttrykka, i dette tilfellet et integral, som vi regner på. Da har vi oppgave A. Vis at den totale kostnaden K av T ved å ha slurry på lager i store T antall timer er gitt ved. Denne formelen her, og det er vis at oppgave, så det skal vi vise. Anta at A er lik 4 tonn i timen, D er lik 3,5 tonn per time etter spørselen, og I0-en, den her altså, er da lik antall tonn vi har på slurry når vi starter tidsregningen vår. Og før vi går videre nå, så ser vi liksom hvordan oppgaven er bygd opp. Først har vi et generelt uttrykk her, der vi skal regne på bokstaver, altså et bokstaveuttrykk. Og så det vi ser her, er at her har vi oppgitt tallene, altså vi har oppgitt tall da, for parametrene våre A, som er der. Vi har oppgitt store David, som er der. Vi har oppgitt I0, som er der. Og vi har også oppgitt H, riktig, anta videre her ja, at det koster 4 øre per tonn per time å ha slurry på lager. Det vil si at lille H-en er 0,4 nok per tonn per time. Så med andre ord, da har vi også den H-en der nå. Så allerede nå, før vi har gjort noen ting som helst, så skal vi skjønne at den oppgaven der, det er rett og slett å ta oss og tallet her og putte inn uttrykket her, bruke kalkisen og to strekker under svaret. Så denne oppgaven her er ganske grei. Når det gjelder den andre oppgaven, den her, så er det en vis oppgave, og det, fordelen med det er at da slipper følgefeil. Så selv om du ikke får til en oppgave der, så kan du likevel få til neste oppgave. Så det er sånn vi ofte bygger opp oppgaver for, som sagt, å slippe følgefeil. Og da er poenget i denne oppgaven her, da er det vis oppgave, at vi skal starte med uttrykk som var oppgitt i oppgaven, og så regne litt på det her, spesifikt da, integrere, og så skal vi komme frem til dette her etter noen linjers regning. Det er det sånn oppgave er oppbygd. Så, hva er da den totale kostnaden K av T etter ett år, ja?
Så da skal vi sette inn da T-en her nå, og regne ut K av T når T er da tilsvarer antall timer som vi har på ett år. Så løsningen er da følgende. A. Vi setter inn lagernivået, og det var noe som vi har oppgitt i oppgaven, og som vi hadde fra en tidligere video. I av T, det setter vi da inn her nå, fordi at kostnaden var oppgitt til det her, mens I av T, den karen her, den setter vi da inn hit nå. Og da er det å sette inn det, og da får vi. Vi starter med den opp her nå, bare skrive opp oppgaven, for den var opp, skrive opp uttrykket for K av T, for det var jo oppgitt i oppgaven. Og så hadde vi en H her som vi da satt utenfor av grunner som nevnt. Deretter så tar vi altså den I-en der og setter den inn for dette uttrykket. For det var også en del som var oppgitt i en tidligere video, eller hvis det her har vært eksamensoppgave, så har vi også oppgitt dette uttrykket her nå. Så det er neste steg, bare å sette inn. Og nå er det derivasjonen begynner. Integrasjonen begynner. Så det vi gjør da før vi begynner er å rydde opp litt, er det at dette uttrykket her, la meg bare rydde opp litt. Dette uttrykket her er bare en konstant, så den kan vi også sette utenfor uttrykket her nå, for å da gjøre det renere og integrere og enklere. Slik at det som overlever da er den t-en der, og den må integreres, for det er en t-integrasjon vi har her, altså vi integrerer over tida. Så ser vi også her nå at den i-nullen her, den er også en konstant som av samme grunn kan sette utenfor, så da har vi i tillegg til h-en der, da, så har vi h gange i-null, og så har vi om en ener, om du vil, som vi må integrere over. Og nå kommer da greia, som er litt vanskelig. Hva er den antideriverte av t? Altså, hva er det slags uttrykk er det vi må få, slik at når vi deriverer, så får vi t? Jo, la oss prøve, altså hvis den, da må vi gå en etasje opp, det er greia. For her står det da t i første, så det må i hvert fall være da t i andre, etter andre. Jo, men når vi deriverer den, så får vi en toer ned. Når vi deriverer den, ja, men da må vi kanskje ha en halv for å kompensere for det. Så, dette er svaret. La oss se litt nærmere på dette. Og da ser vi på følgende ting. Når vi tar en halv t i andre og deriverer den, så ser vi at da får vi t. Det kan vi ta litt mer detaljer på. Det blir en halv gange 2 gange t i 2 minus 1. Og da går den mot den, og vi står igjen bare med t i første, som er bare t. Med andre ord, det vi nå har vist, at denne karen her, en halv t i andre, det er den antideriverte av t. Så det betyr at f av t da, i vårt tilfelle, altså en antideriverte av lille t, er da bare en halv t i andre. Så da har vi regnet ut den der. Altså, da har vi regnet ut en antiderivert av den der, en ubestemt integral har vi regnet ut av. Så tar vi den der. La oss se på det. Den siste integralet er nå. Så det vi nå må gjøre er følgende. Vi har nå t i første, nei, igjen der nå, og vi må gå liksom ett nivå opp der nå. Ja, hva i verden blir det? Jo, det blir jo da, når vi deriverer t i første om du vil, så får vi 1. Og hvis vi skal vise detaljene der, så får vi da t i første der, da får vi 1 ganger t i 1 minus 1, som er da lik 1 ganger t i 0 t, som er bare 1. Med andre ord, den antideriverte av 1 er t. Og da kan vi bare regne ut den antideriverte ifølge integralregningens hovedsats, fundamentalsetning. Nemlig at da tar vi bare den øvre grensa, minus den nedre grensa av den antideriverte. Altså, vi har først prefaktoren foran, så er det en halv t i andre, så er det den øvre grensa. Så er det en halv null i andre, som er, skal vi se, halv null i andre, som er den nedre, som er startverdien. Og tilsvarende her nå, da ser vi at den der, det er sluttverdien, som er t, minus startverdien, som er 0. Og da ser vi faktisk at når vi rydder opp i det her, for den blir jo 0, og den blir 0, da har vi det uttrykket som vi skulle vise. Og da er vi ferdig. Quod erat demonstrandum, hvilket skulle bevises. Etter ett år så tilsvarer det store t lik 24 ganger 365
timer i året, som er 8760 timer i året. Og da hovedpoenget at vi skal bruke formelen fra oppgaven foran. Nemlig, vi tar da K-kostnaden evaluert etter 8760 timer, og da bruker vi formelen her nå, men da setter vi inn da 8760 der og der, og da får vi at H-en er 0,04, A-en er 4, Daviden er 3,5, og den halve der, det er jo den halve der, og så setter vi inn 8760 oppe i de andre, pluss tallet her nå, som er den samme som plussen der, 0,04, og så var det 10.000 ganger antall timer, og da merket det en ting. Først bokstaver, så tall, og deretter kalkulator, og da er det bare satt inn når vi får cirka knappe 4,3 millioner. Altså, den totale lagerkostnaden etter ett år er K av 8760 timer, som er det tallet der, altså litt over 4,2 millioner per år i lagerkostnader ved å dersom lagerkostnaden er beskrevet av den modellen som vi har sett på.